Og Joakim Knudsen er i gang. Litt mer kontrollert for å ha for noen kroner. Nå er rundingen flagget allerede på 17 sekunder. Han er i gang. Joakim Knudsen med sin rundvending. Satt i området, om vi kan se det sånn. Og dette her er en... Bil med turbo, det hører vi på lyden, vi skal komme litt tilbake til de tekniske tingene etter hvert. Men det går veldig pent og pyntlig for Roar Johansson. Prøv til litt på slettet her, de skal vende mot klokka. De skal kutte sitt eget spor, så det blir da en halvannen vending. Men de går godt an på tiden, Roar, vi kan få en ny beste tid. Har han vunnet Best in Show-premien flere ganger enn... de aller, aller fleste har gjort. Så dette er også en publikumsstilling i bilen har født. Sånn teknisk, så kan vi se at vi kjører i både uten lusker, så på turbo. Her er det bare ren kraft som gjelder. Her er cirka 750. Sånn grense som de fleste føreren vil prøve å komme seg under. Så er vi i gang med Trønderen. Dette her det er vel kanskje dagens største favoritt. Hadde en fantastisk sesong i fjor, Tor Egil Thorland. Da kjørte han i Modified og vant Norgescupen. For ingenting. De har skumle hensikter, disse to finske førerne. Mye mindre av disse tvers over skovlene enn de store Unlimited-bilene har. Det er Frode Abrahamsen fra KNA Telemark som starter i Modified. Han kjører bilen tralle. De har slitt gjennom flere sesonger med tekniske problemer. Det meldes nå fra trolleteamet at nå er motor friskmeldt. Det er spennende å følge Frode Abrahamsen i hans jakt. På heder og ære. Alle gikk av litt på en ok tid. Resultatet er litt ubestemmelige, så vi lar være å nevne. Så tar Ultrud i sin jordbil. Jeepsen er i gang med tidsplanen. Kjører i Modified-klassen, Thomas. Kjører. Så er det ofte blant det, altså en spektakulær.
gått fort for Espen Grønning også. Så sa kritisk med disse vendingene, og så får han til en kanon med Espen Grønning. Vi ber publikum å være litt påpasselige. Det går nok ikke fort nok, gjør det det på islandske Sigurd Gunnarsson. Han kom der etter å ha spørsmålet. Han kjører inn på 30,8. Hun kjører bilen Combination. Og har vært totalt dominerende de siste sesongene. Han sleiter litt med tekniske problemer. Men når du klapper på Ketil, så har de en klasse for seg i vannet. Ketil Jonsen, han er lynrask. Han er inne på 15 sekunder. Vi kan få en ny beste tid i Modified. Så plundrer han veldig med denne trendevendingen. Ketil Jonsen har legget igjen verdig full tid. Det holder likevel 15 sekunder. Kjører turbo på Blesik. En voldsom. Motor. En Chevrolet Corvette-motor som vi har boostet opp med lastebilturbo skal være rundt 800 hestekraft i denne bilen. Og til dere som står på toppen, det er også fullt mulig å komme hit ned på startplata her nede og virkelig føle trøkket fra disse fantastiske bilene. Det er bare å... Så er Råde Forsling, da skal vi se hvor fort gikk det egentlig med Forsling. Kan du få en ny beste tid? Ligger nesten slant i toppen av bakken her, Råde Forsling. Det går fort, og det går på taket for Råde Forsling, som ikke får gjennomført banen en gang. Ei, ei, ei. Ja, så trødde han til for mye. Det er uvant. Vi snakket litt med Råde Forsling her i går ettermiddag. Og han sa den nye motoren er så sprek at man må holde igjen, og det ser vi hvorfor. Over på taket, altså. Ja, den første rullingen i dag, allerede i tidsbanen. Og det var siste bil ut, og det var Roger Fossen som nå ligger med hjulet i været. Og vi gir Roger Fossen en skikkelig applaus, han tok i så det holdt. Han hadde en stor tid på gang, får nå mye poeng for å ikke ha kommet til mål.